Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og det her er mat på mandag, og vi skal lage en tunfisksalat. Det her er en rett som er inspirert av en bok som jeg og Pia fikk av pappa. Det er den boka her, det er fra Spetakkel Forlag, det er Kristoffer Tjuve som har skrevet om egg. Og vi fant en oppskrift inni her som egentlig var en krabbesalat, men eller en eggesalat med krabbe, men vi hadde bare eggesalat med tunfisk, så da blir det det. Jeg antar at det er like godt. Det du trenger, det er litt chilikrydder, 1 teskje sennep, 2 spiseskjer majones, 2 spiseskjer rømme, 1 boks med tunfisk, litt sitronsaft, rundstykker, og selvfølgelig stjernen i showet, hardkokte egg. Jeg kutter opp egga bare for at det skal bli litt lettere å mose det opp i salaten min. Dette er en av tingene som vi gjør forskjellig fra det Kristoffer gjør i sin oppskrift. Fordi at han har egga liksom liggende litt sånn fint oppå salaten etterpå. Men vi velger å ha dem oppi. Så nå bare tar jeg en gaffel, og så går jeg over, og så knuser jeg egga i bittesmå biter. Neste jeg gjør er også litt annerledes fra det Kristoffer gjør, for han har også krabba på utsiden. Men vi tar igjen og blander sammen alt sammen oppi salaten. Det jeg gjør nå er at jeg tar det oppskriften sier av liksom sånn som rømme, majones og sennep og sånn. Og så tar vi heller og tilsetter mer etter hvert og tilrettelegger for våres oppskrift, siden vi blander i mer. Så blander vi sammen. Tar en liten dash sitron, eller to, og en liten dash med chili. Vi tar opp i et par dasher til med sitron, eller tre. Han trengte litt mer syre. Når du er fornøyd med smakene og blandingen din, så kan du legge det over på rundstykket. Da har vi kveldsmaten klar. Baguette med hjemmelagd egg- og tunfisksalat. Mm. Så da gjenstår det egentlig bare å smake, da. Mm. Veldig godt, herr Tjuve. Tusen takk for oppskriften. Resten kommer jeg til å legge på det glasset her, og så kommer vi til å ha det i kjøleskapet og kan bruke det til frokost, ha det på rugsprø, brød, hva som helst egentlig. Det var dagens video. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!